Jeg er på vei hjem etter et foredrag, og så traff jeg fantastiske Madeleine. Og hun sa noe kjempefint på vei ut her, så jeg bare spurte om å få det på film. Ja, jeg synes det var dritbra. Jeg var på foredragene på, hva var det? Ja, det var litt usikkert hva det ble kalt. Ja, ikke sant? Etter en annen livsstepp eller optimal helse eller noe sånt. Og det var altså så bra. Jeg har revurdert litt ting og noe etterpå. Ikke visst hva jeg skulle gjøre med livet mitt, men nå... Wow. Ja. Det er sterkt. Faktisk. Wow. Ja, begynte å tenke. Wow. Så... Gratulerer. Ja. Nei, så det var dritbra. Wow. Det anbefales virkelig. Tusen hjertelig takk skal du ha, Madeleine. Jo. Stå på videre. Jo, takk. Aldri gi opp. High five. Rått. Ja. Ses vi igjen. Ja. Ha det bra. Ha det bra.